Hei, jeg heter Kine, og jeg kategorisjef ved VES hos Flisekompaniet. Du ute etter høy kvalitet og gjennomført design, så bør du ta en titt på svenske INR sine produkter. De har utallige utvalg og sammensetninger, så du vil kunne finne din personlige stil. De tre hovedseriene Air, Gran og Viscan har alle sett unike uttrykk og fordeler. Enten du trenger ekstra oppbevaringsplass, et elegant uttrykk, sette sammen moduler, en standard porselenservant, eller innfellservant i lekker og tidsriktig uttrykk. I tillegg til standard størrelse, så får du også møbler helt ned i 40 cm og opp til 180 cm. Hver designserie har sin egen oppbevaring i form av høyskap eller veggskap. Og med mindre du velger integrert grep, så har du åpningsmuligheter som push-tip-merik, håndtak og knotter. Likt for alle seriene er ekstra slitesterk overflatebehandling og skuffesystem. Organizer, som hjelper deg å holde styr på småsakene uten at det skal gå på bekostning av stil. Antisklimatte og muligheter for å velge akkurat den fargen du vil ha. Det er bare å oppgi NCS-kode ved bestilling. Alle baderomsmøblene fra INR leveres med 15 års garanti. Ønsker du det lille ekstra, så kan du oppgradere alle seriene med belysning i skuffa og under servantskapet, dobbel stikkontakt i nedre skuff, og på serien Gran kan du også legge til en høyttaler på hver side. Riktig speil og speilskap setter prikken over i-en på ditt bad, og det gir stemning og karakter til hele rommet. Det er mange smarte alternativer å velge mellom, i bredden helt opp til 140 cm. Flere av speilene har dimbar LED-belysning, og velger du speilskapet stage, så får du stikkontakt og en praktisk magnetbeholder til småsakene med på kjøpet. Ønsker du romslige baderomsmøbler med maksimal oppbevaringsplass, så bør du se nærmere på INR på flisekompaniet.no.